Våre paneldeltakere har tatt plass. Og jeg vil gjerne få lov til å introdusere hvem som er hos oss her i dag, aller først. Og da blir det en litt sånn tilfeldig rekkefølge, ikke nødvendigvis helt hvor vi sitter. Men da har vi først Heidi Nordby Lunde fra Høyre. Og så har vi Marit Nybakk fra Arbeiderpartiet. Vi har Hans Frode Kielland Asmyhr fra FrP. Så er det Dagrun Eriksen fra KrF. Guri Melby fra Venstre. Marie Leron fra Rødt. Og så er det Marte Hammer fra SV. Velkommen skal dere være. Og da er det sånn at vi har tenkt å dele inn denne debatten i tre overordnede spørsmål. Hvor jeg kommer til å spørre de ulike politiske partiene litt hip som happ. Men aller først så har jeg lyst til å begynne med et konkret spørsmål, og da har jeg lyst til å begynne med Heidi. Først ute. Og da har jeg lyst til å spørre deg, hva tenker du og hva tenker Høyre i forhold til prostitusjon, og om det har plass i et likestilt samfunn? Det er et veldig godt spørsmål. For å være helt ærlig så tror jeg ikke Høyre tenker så mye på det. Nei, helt ærlig. Man har sett på lovverket som en del av hva man ønsker å gjøre, og likestillingsdebatten på som noe annet, men selvfølgelig burde være integrert. Men, som kanskje noen vet, og jeg vet ikke hvorfor litt flere inviterer meg også, er på midten av 90-tallet så startet jeg noe som er kvinne for porno. Ja, jeg gjorde det. Ja, og vårt argument var at overgrep og voldtekt allerede var regulert i straffeloven og burde dømmes som det. Mens det som er en frivillig handling mellom to mennesker ikke burde forbys, og det er vel også der hvor Høyre har vært. Og da var jo også det likestillingsargumentet i mange debatter jeg var på, var at... Men Heidi, bare kort. Her snakker du på vegne av Høyre, ikke sant? Ja, jeg vet det. Vi er veldig tydelig klare på det. Jeg får telefon fra min tøye som ikke sier det. Men det andre argumentet var jo at blant annet fotografi, sekskjøp er med på tingliggjøre kvinnen. Mens jeg mener jo det at hvis vi ikke har kvinnens frie valg til å bestemme hva hun gjør med sin, eller vi mener at hvis ikke kvinnen kan bestemme selv hva hun gjør med sin egen kropp, så er det nettopp det fratatte valget som tingliggjør kvinnen. Da blir hun jo bare en kropp i og med at hun ikke får lov til å tenke og gjøre sine egne valg. Så derfor så er jeg veldig for det andre spørsmålet også, hvor du spør om skal vi regulere eller bekjempe det? Jo da, men i et likestilt samfunn så skal vi gjøre begge deler. Det ene utelukker ikke det andre, og vi skal kjempe for likestilling, sånn at man faktisk har reelle valg i livet sitt, og det betyr også fattigdomsbekjempe så mye annet. Men jeg mener at så lenge, eller Høyre mener at så lenge dette her er frivillig avtale med to voksne samtykkende mennesker, så er det ikke legitimitet i lovverket å forby det. Hva tenker du om det, Marit Nybakk? Jeg mener jo at prostitusjon ikke har noe ting i et likestilt samfunn å gjøre. Nå er jeg en litt annen generasjon enn mange her. Jeg tilhører en generasjon som kjempet fram likestillingen på 60-tallet og på 70-tallet. Hva var det vi kjempet for? Vi kjempet for lik seksualmoral for kvinner og menn. Vi kjempet for å stoppe den holdningen til kvinner og menn om at det var to typer kvinner. Det var de som var madonnaer, som man giftet seg med. Og så var det de som var horer, som man kunne ligge med før ekteskapet, ikke sant? Dette var en todeling av kvinner som vi kjempet mot. Vi ville ha en seksualmoral for menn og en for kvinner. Dette er veldig, veldig viktig for meg når det gjelder spørsmålet om prostitusjon har noen plass i et likestilt samfunn eller ikke. Jeg mener at menn som kjøper sex også tramper på seksuell likestilling mellom menn og kvinner. Fordi det blir et syn på kvinner som objekter som kan selges, på ting som kan selges, ikke sant? Og så er det altså hva som skjer i et samfunn som har utbredt prostitusjon og sexkjøp. Før sexkjøploven ble innført i Norge så fikk vi historier om gutter fra videregående skoler i Oslo som dro ned til byen og kjøpte prostituerte for en 200-lapp. Det var gjerne nigerianske prostituerte. Vi fikk historiene fra Rena Leir, hvor det var altså gutter som feiret
dimmingen, hadde dimmefest ved å dra til Trondheim for å kjøpe prostituerte. Og da vil jeg spørre dere, hva skjer med, det, med de gutta? Hva slags holdning til kvinnelig seksualitet er det de gutta får? Slik at jeg mener at, at prostitusjon er absolutt helt uforenlig med, med likestilling, i tillegg til alt vi har hørt her om at det er jo vold mot kvinner. Og dere må jo bare altså, dra på krisesentersekretariatet og høre på en del av disse historiene fra bulgarsk og rumensk og andre som har hoppet av og som er på refleksjon. De har store skader, både psykisk og fysisk. Det er altså slik at en del sekskjøpere ikke har samme seksuelle adferd når de kjøper prostituerte som når de drar hjem til kone. Så du er helt klar? Prostitusjon? Ja. Ja, jeg tror folk stort sett vet hva jeg mener. Ja. Hva med deg, Hans Frode Filland og FRP? Mener dere at prostitusjon har plass i et likestilt samfunn? La meg først si at dette er et sammensatt tema som har ganske mange aspekter i seg. Ikke sant? Vi har menneskehandel, vi har ufrivillig prostitusjon, vi har dette med fattigdom, rus og så videre. Men vi er i utgangspunktet et liberalt parti, og vi, dersom dette gjøres frivillig, så kan ikke vi som samfunn kriminalisere det. La det være sagt. Når det gjelder dette, så har jo vi gått imot sekskjøpsloven fordi at vi mener... Vi kommer tilbake til loven, og snakker vi bare om personlighet i sitt samfunn. Ja. Nei, som et, i et liberalt samfunn, så er dette opp til kjøper og selger. Men, som jeg sa, her er det mange aspekter som vi som samfunn heller ikke kan akseptere. Og det er spørsmålet hvordan vi skal målrette innsatsen mot disse jentene. Marit, SV, hva tenker dere i forhold til om prostitusjon er noe de vil ha i et viktig samfunn? Det går bra. Nei, jeg har jeg er jo veldig klar på at prostitusjon hører ikke hjemme i et likestilt samfunn, og at det reduserer menneskekroppen til en vare som kan kjøpes og selges. Og det å ikke, altså at det er helt naturlig og viktig å se det her også i et kjønnsperspektiv, om at det er først og fremst kvinner som selges og menn som kjøper. Og at det også er et uttrykk for det mannssamfunnet som vi har, og at vi aldri kommer til å nå et likestilt samfunn så lenge vi synes prostitusjon er greit. Og, da, og det er på en måte det prinsipielle grunnlaget når vi samtidig vet så mye vold og offer og uverdighet som er innenfor prostitusjon, så er det jo enda mer grunn til å si at det ikke hører igjen. Eller jeg skulle tegne deg, men jeg tror vi må gå gjennom hele rekla først, og da, Dagen, hva tenker KrF om dette? Jeg tenker at, og KrF tenker at prostitusjon, det er handel med kropp, og dermed menneskehandel. Det som jeg tenker når jeg hører sånn den der frivilligheten, la meg si en ting klart, og dette kommer sikkert til å komme som et sjokk på noen av dere her. Det er helt ålreit at folk har så mye sex de bare vil. Det er pengebiten i dette som gjør at du får maktbalansen og ubalansen i det. Så å ha frivillige avtaler om sex en fredags- og lørdagskveld, det er noe annet enn når det kommer pengemakt inn i bildet. Og det som jeg tenker også i forhold til prostitusjon og dette er at altså, ja vel, hvor mange er det i frivilligheten da? Og hvor mye finnes det av andre tall i dette? Og hvis KrF da skal velge hvem det er vi skal legge til rette for, så er det ikke for de som har en frivillighet og en kontroll og alt dette. De, beklagere, må klare seg selv. Vår omsorg kommer til å gå rundt med de som snakker om at dette er tvang. Ikke alltid av en hallik som står bak med nakketag på dem, men det er fattigdom. Vi hørte Simon snakke om det er fattigdom. Det kan være mange årsaker. Det kan være dårlige selvbilder. Ting som når vi snakker i ettertid har et innhold av tvang. Og hvis vi da skal gå inn som politikere og regulere noe, så kommer det å være vår oppgave å beskytte de som er de svakeste. Og det er den gruppa. Så
menneskehandel. Prostitusjon er handel med kropp, altså menneskehandel. Likestilt samfunn eller ikke, det er akkurat hovedargumentet vårt inn i den diskusjonen, men det har vært å beskytte og lave lover som beskytter de som har det vanskeligste med oss. Guri, er du og Venstre enig med at dette er handel med kropp? Jeg tenker at jeg tror at i et samfunn som hadde vært fullstendig likestilt, så tror jeg kanskje ikke vi hadde hatt prostitusjon. Og det tenker jeg må jo på en måte være målet. Men jeg tenker jo at prostitusjon er mer da et symptom på en manglende likestilling. Og da er jeg liksom skeptisk til å behandle symptomet for seg, i stedet for det som er det underliggende problemet. Men hvis vi skal ta den liksom prinsipielle innfallsvinkelen nå, så mener jo Venstre at vi er opptatt av folks frie valg, og vi mener faktisk at voksne mennesker har lov til å bruke kroppen sin på den måten de vil, så lenge de ikke skader andre. Så det er liksom den prinsipielle argumentasjonen for å være imot et lovverk. Og når det gjelder, vi har også et prinsipielt syn på hva et lovverk egentlig skal være, for vi ønsker ikke å bruke lover for å rydde opp i sosiale problemer. Men kan vi ta det litt etterpå? Vi kommer tilbake til det etterpå. Ja, så det er litt mer annet. Ja, men ting henger veldig sånn sammen her, så det er vanskelig å skille det. Men ja, jeg tror i hvert fall ikke at jeg er veldig skeptisk til å bruke lovverk som skaper holdninger, da. For jeg tror at det er veldig andre måter vi skaper holdninger på. Og det er liksom det her likestillingssamfunnet som du snakker om. For jeg tror ikke vi kan vedta oss til det. Det er helt andre mekanismer som regulerer forholdet mellom kvinner og menn, og mellom hvem som er et offer og ikke. Marielle? Er du enig i det? Ja, altså, det er fint å høre at Venstre her sier at vi ikke har likestilling i dag. Og en av de stegene på veien mot et likestilt samfunn er jo selvfølgelig å bli kvitt det moderne slaveriet som menneskehandler. Og det er forstemmende å høre Høyre sier her igjen går imot å fremme både menneskerettigheter og en utvikling som går i retning av flere mennesker på denne kloden skal bli frie. Man blir ikke fri før man er fri for all slaveri i verden. Og vi er kvitt det slaveriet som disse kvinner og barn ble utsatt for, som vi også har fått et foredrag over her. De største grupper som er i prostitusjon, bonde- og prostitusjonsindustrien, det er kvinner og barn. Og de er der ikke på frivillig basis. Og det er veldig viktig å huske når man da får talspersoner som gjerne fremmer et synspunkt om at dette er et fritt valg. Og vi vil stå på framskrittets side ved at vi vil med alle mulige midler forsøke å stå på kvinnebevegelsen, fagbevegelsen og ja, framskrittets side ved å bekjempe prostitusjon og handel med mennesker. Det dreier seg om hvilke syn vi har på hva mennesket skal være. Altså prostitusjon sitt i vårt vesen er jo vold og overgrep. Altså det ser vi her når vi får de tallene på hvor mye jævelskap der er i prostitusjonen, så ser vi at dette dreier seg om noe likeverdig forhold mellom en kjøper og en selger. De fleste av de her er handelsvarer fra den, for å si det rett ut, handelsvarer fra den tredje verden, som sett og fattigere del av verden. Og det er kvinner som forsyner menn med disse såkalte seksuelle tjenestene. Jeg synes det er en skam at vi ikke er kommet lenger i dagens samfunn. At vi tillater dette moderne slaveriet. Og det er det vi bør kalle det. Heide, du lagt opp hånden så litt i sted. Jeg tenkte at var det noen du hadde lyst til å kommentere? Ja, altså det er forhold til likestilling. For vi snakker veldig om et kjønnsperspektiv og et likestillingsperspektiv. Og det er riktig. Og jeg fikk litt innspill fra salen i pause på akkurat det. Nemlig at du har også lesbiske, homofile, bifile, transpersoner i det samme markedet. Og det er interessant at vi hele tiden viser til forskning på da kvinne-mann-prostitusjon. Mens hvis man ser på for eksempel transpersoner, eller de som kjøper sex i samme sex. Samme kjønn. Så forsvinner det maktperspektivet som man legger til grunn for hele debatten. Så sier man at vi ønsker å gå mot menneskehandel, at dette her er et vanskelig marked, og at vi ikke skal tilpasse lovverket, jeg vet at du skal komme tilbake til det at det faktisk finnes en gruppe som er frivillige selgere,
Men det er jo nettopp det vi må gjøre. Vi tilpasser, lovverket skal være vernet mot, for enkeltmennesket, mot overgrep fra staten og andre enkeltindivider. Og la oss bare være helt klare, det er ingen i dette panelet, i hvert fall ikke Høyre, som er for menneskehandel. Men det jeg lurer på, for jeg ble ikke det litt oppløftet av å høre om. Jeg ble veldig glad. Jeg tenkte, Søren, hvordan skal jeg kontra dette her? Men på en annen side så tenker jeg, ja, det sier jo litt om hvor mye effektiv politi kunne ha betydd da på gatene i Norge. Men jeg lurer da på at hvis man skulle tatt faktisk menneskehandel, for nå brukes det jo en lov for å ta menneskehandel, i stedet for at du tar faktisk menneskehandel og dømmer for det. Når du da tar 2 timer med spaning, 2 politibetjenter og 1 fra sosialtjenesten til å ta 1 hallik, 1 prostituert og en sexkjøper. For hadde det vært da så mye vanskeligere å finne da jenter med utenlandsk bakgrunn som man tror eller mistenker for er utsatt for menneskehandel, og ta da faktisk både da halliken og menneskehandleren som kommer på døra etterpå, hjelpe den som da har vært utsatt for menneskehandel med det umiddelbare tilbudet som dere sier at dere hadde, og da ta sexkjøperen. Og det er nettopp det, altså hvis du hadde brukt akkurat de samme ressursene på det eksisterende lovverket, så ville du kanskje fått det samme ressursene. Lovverket kommer tilbake til, du kan komme i kontakt med sikkert inn i det. Og likestilling. Altså jeg snakket om prostitusjon og likestilling. Ja. Ja, så vi skal diskutere, vi skal bruke mye tid på lovverket etter hvert, men det var flere som... Men ta med lesbiske, homofile, bifile og transpersoner, så får man kanskje et annet perspektiv. Hvis man ønsker da faktisk å snakke om likestilling, så må vi også ta de som er mest utsatt for ikke likestilling. Mm. Og også så påpekte du at menn må rimelig bra i perspektiv på hvem som er offer og hvem som da blir utnyttet. Og det er greit å ha med de perspektivene også som går inn når vi er i likestillingsdebatten. Men da er det Hans som står for lutt, som er spørsmålet. Ja. Nei, altså jeg vil ha meg frabedt at nå ble jeg brukt uttrykket at Høyre sier er for menneskehandel. Det er vi absolutt ikke. Her ble vi jo da spurt om det prinsipielle utgangspunktet. Og jeg ga også en del betenkeligheter eller reservasjoner i forhold til det svaret. Dette handler jo om hvordan vi retter virkemidlene mot disse miljøene. I dag så er det en kjent sak at Oslo politidistrikt ikke har helt store ressurser å være synlig i byen. Det vet alle som har vært rundt denne byen, og så kan vi sikkert diskutere hvordan de bruker ressursene sine i dag. Men vi er nødt til i en sånn situasjon å være tydelige på hvordan vi skal rett bruke de ressursene som politiet i dag har, ikke sant? Og da er synlig politi er et viktig for oss. Det er dette med å være målrettet inn mot kriminelle miljøer, som dette absolutt også er. Og også bruke da velferdsetater i forhold til å være tydelig mot, eller behjelpe mot disse jentene, slik at de kan ha mulighet til å komme ut. Der er vi veldig tydelige, altså gode exit-programmer, også ved hjelp av frivillige organisasjoner som Pro-senter og så videre, så har vi da muligheter til å gå til rette mot dette, som vi alle vil mene er et onde. Altså for å si det sånn, nigerianske kvinner har ingenting på Oslos gater å gjøre. Her har vi en jobb å gjøre i forhold til mot de miljøene. Så dette handler om at exit-programmene ikke er gode nok? Ja, og det er vi enige. Er dere enige da? Ja. Ja? Guri? Jeg har bare lyst til å si, for jeg synes det er litt viktig, at jeg håper at vi kan ha en litt sånn nyansert debatt, og jeg opplever veldig ofte at alle dem som da er for å ha et lovverk mot sexkjøp, på en måte skjærer alle prostituerte eller sexarbeidere over en kam, og at alle er i akkurat den samme vanskelige situasjonen. Dette er akkurat like ufrivillig og akkurat like mye vold for absolutt alle. Og jeg reagerer på den her at prostitusjon per definisjon er vold mot kvinner. Det synes jeg er en definisjon som er vanskelig å akseptere. Og vi må ta med i debatten at kvinnene eller menn, som det også er en del av, er i veldig ulike situasjoner, og da må vi se hvordan fungerer det her lovverket og de tiltakene for folk i ulike situasjoner. Hvem er det som har mest behov for beskyttelse? Og greier vi da å ivareta dem på best mulig måte? Men det her å si at alle er i samme situasjon og alt det her er vold, det tar jeg sterk avstand fra. Tenker du om det, Marit?
Nei, unnskyld, det var det en... Jeg skjønner ikke at jeg hadde en vanlig tid til den. Det var Marte. Nei, altså, jeg synes jo at representanten fra Stockholmspolitiet sa det veldig tydelig, at det er det store flertallet, majoriteten av dem som er innenfor prostitusjon, er der på grunn av tvang, og ikke er det frivillig, og at et eventuelt lovverk og hvordan vi utformer politikken må legges opp etter først og fremst å beskytte de som blir tvunget inn i denne industrien, internasjonale industrien, som også kommer til Norge. Og jeg synes at det er, for meg, for SV, så er det det som er den største vektleggingen. Så hører vi stadigvæk i media av personer som mener å gjøre dette fritt, og at man mener at det her er ikke så tydelig eller ensartet, sånn som det er at vi må klare å si mer om hvordan det er, men vi må heller ikke legge skjul på hva som er det store flertallet av de her, som Stockholmspolitiet sier, tause majoriteten, som ikke har stemmer innenfor det. Norske, nordiske damer har lett tilgang til media for å fortelle sin historie, og vi hører ikke veldig mye om de som er tvunget inn til dette og er her av ufrivillig frihet. I Danmark for eksempel hadde vi jo en situasjon i danske medier 28. mars om 6 kvinner som stod frem som har vært i prostitusjon og rapporterer om at det er ufritt, uverdig og voldelig å være i prostitusjon. Og hvis vi da legger det til grunn at det er ufritt, uverdig og voldelig å være i prostitusjon, ja, så må vi prøve å legge opp politikken ut hvordan vi kan få kvinner ut av prostitusjon, og at det ikke er forening med et likestilt samfunn. Men det handler om gode exit-programmer som flere har vært innære på nå, og SV og Arbeiderpartiet som satt i regjering og sitter i regjering, da denne loven blir vedtatt. Er det sånn at exit-programmene ikke er gode nå? La meg først bare få komme et par andre kommentarer. Det ene er at de som er så veldig for prostitusjon, eller de som synes det er greit at vi har prostitusjon, at de ikke synes det har noe, at de ikke har noe med likestilling å gjøre om vi har prostitusjon. Hvem er det dere mener skal være prostituerte? Er det søstrene deres? Er det døtrene deres? Er det kanskje den kommende kona? Jeg synes man skal tenke ganske grundig over det. Eller er det slik at dere ønsker et todelt kvinnesyn? Du skal ha to forskjellige typer kvinner. Det synes jeg er veldig viktig å få en avklaring på. Så når det gjelder menneskehandel, så var jeg litt oppmerksom på det som Simon sa her, at internasjonal organisert kriminalitet har blitt tverrfaglig. Det er et forferdelig ord, jeg skjønner at jeg bruker et fryktelig ord. Men det betyr at det er de samme som selger kvinner, som driver med organdonasjon, og det kan ofte være de samme kvinnene, som selger dop og narkotika, og som driver med våpensmugling. Og man er altså nødt til å forstå det, og det er derfor vi er så opptatt av, vi skal gå tilbake til lovgivning, men at vi får samme type lover i flere land, så til exit-programmet. Nei, de er ikke gode nok. Da vi innførte sexkjøploven, så var det jeg og Marianne Martinsen og noen til som sørget for at vi fikk 10 millioner kroner i året til exit-programmer, eller altså til det å få jenter ut av prostitusjon. Og vi snakker jo først og fremst om utlendinger. Og jeg må berømme ROSA-prosjektet i Krisesentersekretariatet for hva de rett faktisk gjør innenfor de økonomiske rammene. Men la meg legge til, vi er alt for dårlige. Det bør vi ta selvkritikk på flere. Justisdepartementet har vært for dårlige. Og det gjelder ikke ROSA-prosjektet, de gjør en kjempejobb. Det er disse jentene som er på refleksjon. Og for å hindre at hallikene prøver å få dem til å gå ut i prostitusjon mens de er i refleksjon. Men da Arbeiderpartiet vedtok sexkjøploven, så vedtok vi også at vi skulle ha individuelt tilpassede programmer når det gjelder utdanning blant annet. Og jeg vet at Nadheim-senteret er veldig opptatt av at vi får flere boligtilbud hos tidligere prostituerte. Så jeg må bare understreke at ja, vi er alt for dårlige med sexkjøploven. Bare en oppklaring, fordi at her kommer det nye påstander, og det er ingen i panelet her som har påstått, som har vært for hverken menneskehandel eller handel og organer. Så bare for å få denne debatten, inn på et riktig spor. Det er greit, Daglund. Da er det på lista mange hender her nå. Jeg setter alle sammen, men det er en etter en. Daglund, har regjeringen vært for dårlig i forhold til exit-programmet?
Ja, og ikke bare exit-programmer, men at jeg tenker generelt på sosialpolitiske tiltak. For oss så var det ekstremt viktig at det var to ting som gikk hånd i hånd. Fordi at det å få på sexklubbsloven, det skal vi snakke mer om senere, skjønner jeg, så vi tar mye om det, men det var et... Det ble ikke mer igjen av det, tror jeg. Det var en bit, men den andre biten som henger veldig tydelig sammen med det, det er alle de sosialpolitiske tiltakene. Det er exit-programmer, det handler om boforhold, det handler om helsetilbud, det handler om oppfølging. Og så har jeg jo lyst til å si en ting til, og dette har jeg stresset ikke bare Oslo-politiet, men politiet generelt på. I gamle dager, før min tid, og sånn rundt Marit Nybakk sin ungdomstid, så hadde vi her i Oslo en gruppe i politiet som jobbet veldig målrettet med og rundt de prostituerte. Og når jeg hørte på Simon i dag, så tenkte jeg, det vi trenger mer av i vårt politi, er ikke bare ressurser, ressurstilgang og alt det. Vi trenger litt tilbake den hjertepolitiet, som klarer både å håndheve lov, som ikke vi skal snakke om nå, og så blir det veldig vanskelig dette, men som også faktisk er den som klarer å møte på vold, som klarer å møte på de utfordringene, som klarer å møte de kvinnene og gi dem et tilbud her og nå, når de trenger, når de ønsker det, når de er i kontakt, eller en telefonnummer etterpå. Det gjøres ting i politiet da, men ikke så nært, og ikke så at det er mennesker og fjes som de kjenner igjen, sånn som man hadde tidligere. Det har jeg utfordret Oslo politiet for, jeg har utfordret regjering på det, at dette burde vi ha tilbake. Det bør gå hånd i hånd med den loven som vi skal snakke om senere. Og så har jeg liksom et andre poeng. Altså, det høres liksom litt sånn ut. Jeg husker vi hadde en diskusjon om vi skulle innføre denne loven. Er det Lilja Forever, eller er det Pretty Woman, som er den reelle prostituerte? Og jeg husker vi endte opp med at det finnes i alle skaler. Men som regel er det et sted midt imellom. Og det er komplisert, og det er vanskelig å finne ut av hvem er de. Men det er ikke bare et sånn liten norsk Karl Johan eller Kristiansand-ting dette. Dette er jo en ganske global diskusjon. Og her kan vi snakke liksom et likesinnet samfunn, og vi er kommet langt, vi er ikke kommet langt. Vi har mange samfunn hvor det ikke er tilfellet i det hele tatt. Hvor dette virkelig er med på både kjønnsubalanse og annen likestilling. Når jeg hører, liksom når du reagerer på at vi kaller dette på likestilling, likestilling handler jo ikke bare om mellom kjønn. Derfor er pluss i boka i forlikstillingsombudet. Det handler jo også om, altså det er jo maktubalanse mellom forskjellige grupper. Det handler om likestilling. Så enten det handler om gutt-gutt, eller det handler om jente-gutt, eller det handler om det, så er likestilling det jo faktisk ikke at noen sider med makt, altså det er pengemakten, bak at jeg betaler. Den likestillingen ønsker jeg at vi skal ligge til grunn for samfunnet vårt, at vi har den i bunn. Og så må vi ikke tro at dette bare handler om norske, sterke kvinner som gjør frivillig valg. Dette handler om en ganske stor, global diskusjon. Og vi burde ha stått på de svakeste siden. Marielle? Ja, jeg synes det blir ganske merkelig å snakke om denne graden av frihet eller ufrihet blant de prostituerte. Det blir som å diskutere sånn at vi går tilbake til slaveriet, så faktisk er det sikkert en eller annen lykkelig slave som sa at han har nok mat og slapp å jobbe mer enn 6 timer hver dag. Men det er ikke det det dreier seg om. Jeg mener vi i større grad burde snakke om menn. Det er de som her har et særlig ansvar som gruppe. Jeg mener at det er helt klart at politiet her som forteller fra Stockholm, at en viktig grunn som den loven dreier seg om var holdningsskapende arbeid. Det dreier seg et arbeid som har rettes mot menn i dette samfunnet. Og der mener jeg at uavhengig av hvilken regjering vi får nå til høsten, så er det veldig viktig å få plass til et holdningsskapende arbeid mot det moderne form for slaveri som prostitusjon faktisk innebærer for de aller fleste kvinner. Og det virker også inn på hvem vi kvinner skal være, få lov til å være i det norske samfunnet i dag. Altså hvordan vi skal bli sett på, hvordan vår seksualitet skal være, hvor fri den skal få lov til å være i et samfunn. Det påvirker hele samfunnet. Det dreier seg om noen fundamentale ting om hvordan vi ser på oss selv som mennesker. Når vi er villige til å selge kvinner på et marked som en råvare, så gjør det noen av oss alle sammen. Men i forhold til dette med sluttpakker, som vi har vært inne på, ikke sluttpakker, men ekstraprogrammer, unnskyld. I forhold til... Så er det på, for dere har jo noe mer
konkret forslag, og dere har satt det til et nasjonalt perspektiv, dere har snakket kompetansesenter, på hvilken måte tenker dere at det skal bidra til at man har bedre ekstraprogrammer for de som har Det meg du spør nå, eller? Ja. Ja, altså vi vil ha et uavhengig kompetansesenter som faktisk ønsker å promotere og bringe kvinner ut av prostitusjon, som har klare programmer for det, og ikke bare deler ut kondomer og glidemiddel. Vi må ha et kompetansesenter som ikke er prosenteret, for prosenteret i dag propaganderer for å sementere og bevare kvinner i prostitusjon. De propaganderer internasjonalt for å oppheve sexkjøpsloven, og det er en skam. Derfor må vi ha et uavhengig nasjonalt kompetansesenter, og vi må ha gode tiltak i kommunene for å lose kvinner ut av prostitusjon. Heidi, du stod på lista som neste mann, så det passer veldig bra. Jeg glad for at det flere i salen som reagerer på omtalen av prosenteret, som jo et kommunalt senter i Oslo, men som også har fått støtte av staten for å være et nasjonalt kompetansesenter. Og en av grunnene er vel antagelig også de... Jeg bare lurer på hva da skal ligge til grunn for at man skal være uavhengig. I et kommunistisk perspektiv. Jeg legger til grunn for at de faktisk mener noe annerledes. Og det er jeg glad for, og de har også gått mot loven, så får vi diskutere den. Men de sier jo blant annet det at de snille kundene, sånn har blitt borte. Jentene har fått mer voldelige kunder. Det er flere skjul, det er vanskeligere å få informasjon, det er vanskeligere å avdekke menneskehandel. Og i all den tid jeg blir varm innvendig når jeg hører KrF snakke om rettigheter for LHBT-mennesker, og i forbindelse med likestilling, så har jeg stor tro på det, egentlig. Men jeg har lyst til å si en ting, og det er nettopp det utgangspunktet jeg har, og alltid har hatt, og som jeg mener også Høyre har. Og det er at hvis det er slik at majoriteten av kvinnene som er i prostitusjon, er der på grunn av tvang, så vil jeg at de som har tvunget denne kvinnen inn i prostitusjon skal dømmes for menneskehandel, de skal dømmes for frihetsberøvelse, og de skal dømmes for voldtekt, og de skal dømmes for hver eneste kunde er en voldtekt i så fall. Og de skal dømmes mye hardere enn at man får en liten smekk på pungen, som alle synes er helt håndterbar. Og ett års snill fengsel for å eventuelt ha misbrukt kvinner. Og da kan vi også begynne å se på de mennene som kjøper sex av disse kvinnene, og om de burde ha mist, og skal dømme seg akkurat det samme. Jeg er ikke noe liberal eller snill mot mennene på dette, eller på de menneskehandlerne som står bak. Men jeg synes det er merkelig at vi legger til et tillegg, i stedet for å ta det for hva det faktisk i så fall er. For da kommer jeg ned med hele klubba og sier at du skal møte hele det norske rettssystemet, og du skal møte det tungt, i stedet for at man også får en liten mot. Inntil ett års fengsel, eller slipper unna. Og det er det jeg synes er så himla trist. Det er ingen i dette panelet som er for menneskehandel, men da skal det også dømmes og forfølges på den måten. Brukes akkurat de samme ressursene som Stockholms politi viser til. Og da burde vi faktisk snakke mer om det. Og det at man i lovverket, det at en lov virker, er ikke en del av det, bidrar ikke til legitimiteten av loven i seg selv. For da kunne vi gjort fryktelig mye. Og så er det et spørsmål om vi skal bruke lovverket, rettsstaten, til å drive holdningsskapende arbeid. At man får andre holdninger når man gjør det, ja, det er også en av de største suksessene til innføring av forbudet i Sverige. Men det betyr ikke at de prostituerte får det bedre, og det betyr ikke at de får et bedre samfunnsfri del. Men det vil jeg at du skal svare på dette med ekstraprogrammer, for dere er også i programmet som forslag til tiltak. Hva vil det være i forbindelse med det? Ja, altså, vi har lyttet til prosenteret når vi har fortalt, og det er jo nettopp det at du må hjelpe de jentene som ønsker deg, og du hjelper ut av prostitusjon. Og da handler det jo blant annet om å hjelpe med bolig, hjelpe med aktivitetstiltak, som skal få deg ut i normalt annet arbeid. Og de finnes. Men det finnes også en gruppe som ønsker å være akkurat der hvor de er i dag, eller eventuelt ønsker å oppheve sexkjøpsloven, for å fortsette med den virksomheten de driver med, og det vil vi også respektere. Marte, ja. Hva tenker du om det? Nei, altså, i utgangspunktet spør om exit-program, så er det jo litt viktig at vi i den norske debatten blir enige om at vi ønsker at kvinner skal ut av prostitusjon. Det synes jeg jo er litt viktig at virkemiddelapparatet er enige om at det er viktig å få kvinner ut av prostitusjon. For det er en litt annen, da må virkemidlene rettes litt annerledes her, enn det å på en måte hjelpe kvinner når de er i prostitusjon. Og vi må gjøre begge deler, men det å ha fokus på at vi ønsker at kvinner skal ut av prostitusjon,
Det mener vi viktig, og der har vi gjort for lite, og vi må gjøre mer. Vi sier til at vi ønsker å legge ned Prosenteret. Det et nasjonalt kompetansemiljø. Men vi ønsker mer kompetansemiljø innenfor der. Jeg bor i Bergen, og der er det vært i flere hundre år et prostitusjonsmiljø. Jeg kunne tenkt meg et kompetansemiljø der også, og om det kan da være med å supplere og bidra til et nasjonalt kunnskap om hvordan vi klarer å få kvinner ut av prostitusjon. Og det er klart, dette er ikke bare statlige virkemidler, det handler jo om et samarbeid mellom kommune og stat, alt fra hvordan man tilrettelegger for bolig, hvordan man klarer å få til et godt og differensiert tilbud om rusbehandling. Veldig mange av de norske kvinner som er i prostitusjon er jo der fordi at de har store rusproblemer. Det handler om arbeidsmarked, og det vet vi, det er jo vanskelig uten kompetanse å komme inn i et marked. Og det handler om utlendingslov, om hvordan vi beskytter kvinner som kommer inn fra andre land til å få lov til å ta del i våre velferdsgoder. Og det her trenger det å jobbes mer med. 10 millioner er det vi har gjort, og vi bør gjøre definitivt mer, men jeg synes vi kan godt åpne opp for en debatt om hvordan er det et ønske at vi først og fremst får kvinner ut av prostitusjon, så må vi rette inn tiltakene mer mot det, enn det er for å hjelpe kvinner innenfor prostitusjon. Det er litt forskjell. Skulle, nå tenker Venstre om det. Er det lurt med regionale kompetansesentre for å hjelpe kvinner ut av prostitusjon? Helt åpenbart så trenger vi mer kompetanse flere steder i landet, men da er det jo veldig feil ved å gå og skulle trekke tilbake støtten da, til noe av det vi har av kompetanse, og det var jo faktisk det. Om det var bare Arbeiderpartiet, om det var hele den rødgrønne regjeringen som foreslo, var i hvert fall å trekke tilbake støtten til Prosenteret. Så det å si at man ikke har forsøkt å legge den ned, det mener jeg er ganske misvisende. Og jeg tror at for veldig mange av de her kvinnene så er det liksom ikke et alternativ å gå på NAV eller å søke på studier gjennom samordnet opptak. Man trenger en annen type kompetanse, annen type mennesker, annen type organisasjoner enn det som vi vanligvis tyr til i det offentlige virkemiddelapparatet. Så jeg mener det er helt riktig å støtte Prosenteret. Jeg synes det er veldig fint at de er en uavhengig stemme i den offentlige debatten. Jeg tror vi trenger flere kompetansesenter. Og så er jeg veldig enig med deg at jeg mener det bør være et mål at vi skal hjelpe folk ut av prostitusjon. Målet må være at vi må skape alternativer for mennesker. Det er det det handler om. Og det er klart man kan diskutere hva er frie valg og hva er tvang. For veldig mange av de kvinnene her, selv om det på en måte er et eget valg, så har de jo utrolig få valgmuligheter. Det er det det handler om. De har veldig få valgmuligheter i sitt eget liv. Derfor er det mange av dem som bare tyr til å selge sex. Og vi må skape de valgmulighetene for folk. Men det jeg frykter, det er at i denne iveren da, etter å hjelpe folk ut av prostitusjon, så glemmer vi å hjelpe dem som er i prostitusjon. Og det må vi aldri glemme. Og jeg tror at en nedside av den loven, så ikke snakke om loven i seg selv, men den nedside av det, er at det faktisk kan gjøre det vanskeligere for noen å gå ut av prostitusjon. Fordi at alle de pengene du har tjent, dem har du ikke fått bokført noen plass. Dette har liksom vært en sånn lysvirksomhet som du ikke har lov til å fortelle om. Du kan ikke bruke de pengene til å søke om lån, eller du kan ikke vise til at du har på en måte gjort noe da. Og det tror jeg faktisk kan gjøre det vanskeligere å gå inn i et mer normalt liv. Så derfor så mener jeg at både for dem som da er i prostitusjon, men også for dem som skal ut av det, så ville det vært bedre hvis vi hadde fått regulert det i stedet for at vi forbyr det. Men nå fikk jeg kjempelyst til å snakke om loven, fordi mange venner har kommet med et konkret forslag der, men vi venter litt grann her. Da er det Mari som står som neste. Ja, det var en av dere som sa at, jeg tror det var Høyre, som sa at vi endrer ikke holdninger ved lovgivning. Jo, det har vi jo gjort i 60 år. Likestillingsloven førte også til holdningsendringer på likestilling. Pappakvoten fører til holdninger når det gjelder likestilling i hjemmene. Jeg kunne ramset opp den ene loven etter den andre. Forbud mot å slå barn, det betyr ikke at barn ikke blir slått, men holdningene ble endret. Og det er jo derfor vi også innførte sekskjøploven, ikke sant? Fordi at vi vil ha en langsiktig holdningsendring for å hindre at unge gutter kjøper sex, og får dem til å forstå at de har kjøpet sex, det er vold mot kvinner. Og så synes jeg at de som snakker om Prosenteret, var jo vel, Prosenteret gjør en god jobb, men vi har faktisk andre som gjør en like god jobb. Og det er blant annet Krisesentersekretariatet og Rosa-prosjektet. For det de gjør, det er at de får jenter ut av prostitusjon, får dem inn i opplæring og arbeidstrening, men de stiller et krav, du må slutte med prostitusjon på dagen.
Og det får de til, ikke sant? Og exit-programmene må jo være såpass tøffe for at dette skal gå. Og så er det jo, må vi fortsatt huske på at flertallet av de jentene som er i prostitusjon i Norge er ikke norske, og at de, veldig mange av dem, er trafikerte. Og så kunne jeg ha lyst til å spørre Høyre, fordi jeg var i Almedalen på Gotland. Kan jeg bare få lov til å skyte inn en liten ting? Ja. Og det er altså når vi snakker om forskjellige typer tiltak, har vi ikke behov for alle gode tiltak? Er ikke det en av utfordringene her, at det kanskje har vært mangel på sosiale tiltak? Men det var det jeg sa. Det er mangel på sosiale tiltak, og jeg synes, jeg hørte på politimannen fra Sverige, og jeg synes at de tiltakene han skisserer av, vi er nødt til å plukke opp dette i stedet for bare å få en debatt om loven. Jeg skulle ønske at Høyre og Venstre sluttet med å gå mot denne loven, at vi både hadde lov på exit-tiltak og en rekke sosiale tiltak. Ja, det jeg gjerne vil. Moderaterne i Sverige, da jeg var i Almedalen, det var helt rystet. Det var altså representant for Moderaternes kvinnebevegelse, når hun fikk høre at det norske Høyre var imot sexkjøploven. Det er det ikke i Sverige, men sexkjøploven forutsetter jo at, for det første, at politiet håndhever, at de håndhever på en ordentlig måte, slik som det ble sagt fra Sverige, at du ser denne loven i sammenheng med for eksempel hallikforbudet og forbudet mot bordeller, som jo i dag brukes av politiet for å bekjempe leilighetsprostitusjon i Norge. Det er ikke sexkjøploven som brukes da, det er helt andre. Og disse tre henger jo sammen. Men så må vi altså ha sosiale tiltak, og vi må også tenke litt gjennom hva gjør vi med disse jentene fra Bulgaria, fra Romania, fra Ukraina. Hva gjør vi som utenrikspolitikere hvis vi drar til Ukraina og snakker med Men for å holde litt grann i den norske konteksten, for det du sier og du innrømmer på en måte at det er mangel på sosiale eller sosialpolitiske tiltak. Dagbjørn, hva tenker du? Er dette et ressursproblem, eller er det manglende politisk vilje, eller er det nedprioritet? Ja. Jeg skulle ønske at vi hadde like mye driv i det politiske miljøet som vi hadde rundt å få sexkjøpsloven på plass, for å få flere og bedre sosialpolitiske tiltak. Det har jeg savnet fra det politiske miljøet i etterkant at loven kom. Men jeg har stått det her og tegnet noen hjerter, så Hans Frode blir helt sånn engstelig på om det han har skrevet. Jeg har lyst til å si, jeg er dønn uenig med prosenteret og deres holdning til sexkjøpsloven. Det er jeg veldig uenig i. Men, og bare hør, nå tar Martin Kornberg. Men, og jeg sier dette så dere skal forstå det, prosenteret har en fantastisk jobb å være i nærheten til noen av de prostituerte som trenger deres tiltak. Og jeg kan si, selv om jeg er dønn uenig i deres holdning til sexkjøpsloven, så har jeg forsvaret prosenteret og deres eksistens og den nærheten de har til jenter som trenger det, og trenger de når de er der. Og de har også vært med å løfte kanskje mer, altså nå snakker vi veldig over og om jenter som ikke er her. Og det synes jeg prosenteret er gode til å utfordre oss som i panelet, sant? Så jeg synes prosenteret er gode til å utfordre oss på hvem er det de snakker om og med. Så det har jeg lyst til å si. Men vi trenger jo mange folk, for prosenteret er til for noen. Så har du Rosa, så har du Nadheim, så har du Svaneprosjekter, så har du Caritas, så har du Marita Women, og så har du Helsesenter for papirløse migranter, og så har du Internasjonale organisasjoner om migrasjon. Det er noen organisasjoner hvis vi kan klare å stille opp med litt mer ressurser. Og KrF har fremmet forslag i Stortinget hvor vi har ønsket å øke ressursene på dette for å få flere sosialpolitiske tiltak. Det handler om utdanning, det handler om hvordan vi tar vare på de som er utlendinger, hvordan er refleksjonsperioden. Vi har et forslag i vårt program at vi mener ikke at vi skal tvinge kvinner til å måtte vitne for å få lov til å bli. Det er masse kompliserte saker i dette som vi kan gjøre veldig mye mer på. Men la meg bare si at til et hjerte på politiet, til et hjerte på prosenteret, så for KrF sin del, så hører de til i det mangfoldet av sosialpolitiske tiltak som vi trenger, selv om jeg ikke alltid er enig med alle de. Men Marie, er det mangel? Jeg fikk et direkte spørsmål. Det avbruker jeg, for jeg kommer tilbake til deg etterpå. Marie, er det mangel på kunnskap om hva behovene er?
Det tror jeg absolutt, og jeg tror absolutt at prostituerte kan møte de prostituerte med kondomer og glidemiddel, men jeg vil helst ikke ha et kompetansesenter, at de skal ut, at de skal ha den rollen. Men kan vi løfte debatten litt, ja. Det handler om enkeltorganisasjoner, at vi snakker mer om sosiale tiltak og kondomer ja. Og hjelpetilbud? Altså, vi lever i et samfunn som har hatt prostitusjon i veldig mange år. Vi har noen konsekvenser vi må ta av det, og det kommer til å koste mye penger. Det som jeg savner, også på den rødgrønne regjeringen, er at faktisk å spytte penger i dette. Det koster masse penger å få kvinner ut av posisjon. Det nytter ikke bare tilby ja, skal vi si, en NAV-kurs av enkel 6 ukers NAV-kurs eller noe slikt. Man må ha ordentlig gode programmer, det må brukes tid og ressurser. Man må gå inn og diskutere dette med NAV, sosialetat og så videre, kommunene. Man må ha en stor prosess, for det dreier seg faktisk om noe så viktig som noen av de aller sårbare blant oss. Disse kvinnerne her fortjener faktisk en bedre behandling enn de har fått så langt. Og der mener jeg at det er pengene også står på. Hvis man har penger på plass, ja, her har man faktisk sluser inn pengene, øremerket tiltak i kommunene for med programmer, særlig i de store byene hvor dette er et stort problem. Så vil det også kunne komme, altså det er folk som har ekspertise på det her, det er folk som har jobbet tett med prostituerte, det er sykepleier, hjelpepleier og så videre, som har jobbet tett opp og sett konsekvensene i helsevesenet av hva prostitusjon innebærer. Og så vil jeg også si en helt annen ting, og det dreier seg faktisk om det som politiet her sier fra Stockholm. Det som gir meg håp for fremtiden, er det at det viser seg at de unge i større grad sier ja til en bevaring av en sekskjøpslov enn de som er eldre. Det viser at de som har vokst opp, altså i Sverige har det altså vært sekskjøpslov i 13 år, i Norge i 4. De unge som har vokst opp med dette har lært seg at det er forbudt å stjæle, forbudt å drepe, og de har vokst opp med en røykelov. I tillegg har de vokst opp med at det er forbudt å kjøpe et annet menneske for penger. Og det gjør noe med en. Det gjør at det blir en terskel, en bøyg. Og dette er veien inn i fremtiden. Hvis Høyre sier bare kunne være med på det, så kunne vi begynne å snakke om hjelpetiltak og så videre. Så kunne lære litt av Sverige, altså moderaterne i Sverige, kjære Høyre. Altså, de er på et bedre spor, de sier, de rister på hodet over dere her i Norge, og sier, hva er det dere driver med? Nei, moderaterne er sjokkert over Høyre. Ja, moderaterne er sjokkerte. Men jeg tror ikke de er så sjokkerte over Høyre som de er på tilstand i norsk politi. Og jeg var under valgrørelsen i Sverige i 2006, så hørte hun som etter hvert ble sekretær i Justisdepartementet fortelle om situasjonen for politiet i Sverige i 2006. Og etter da, snart 7 år i regjering, så har de klart å snu det. Det kan jo også være en av årsakene til at politiet i Sverige faktisk får resultater. Jeg kan ikke vente til å begynne å jobbe med akkurat det her i Norge, når vi får nå regjeringsskiftet. Men du snakker om at vi skal ha, det er mange veier inn til prostitusjon, og det må være mange veier ut. Og på den veien så møter man ulike ting, og så har du en god skole som gir deg mulighet senere i livet, så er jo det noe av det viktigste. Men å gripe inn for eksempel når vi ser barnevernet, regjeringen la nylig fram, jeg ser veldig ofte til dere, som man nesten ser både Arbeiderpartiet og SV, når jeg ser på likestillingsspørsmål, så går jeg ofte til venstre, så jeg får hente inspirasjon. For rosen er noe jeg ligger til, at er det noen som har vært flinke til å sette kvinners stilling på dagsorden, så er det den. Men når jeg ser hva man faktisk gjør, og ser vekk fra de gode intensjonene, så finner jeg veldig, veldig lite. Og jeg oppfordrer dere til å gå inn i den 45-minutsplanen mot vold i nære relasjoner, som også mange av disse har vært utsatt for, enten som unge, eller som eldre, og som prostituerte, så vil dere se at det er fint lite tiltak der. Altså. Og det handler om vurdering, evaluering, planlegging, samordning, veldig lite om faktisk det som fjerner vold i relasjoner, nemlig ta ut voldspersonen. Og igjen, da kommer jeg tilbake til hva som er årsaken når Arbeiderpartiet sitter her og sier at veldig mange er ikke norske, veldig mange er trafikerte, så gjør hun faktisk det etter 8 år i regjering. Og samtidig så sier jeg det at ja, men jeg vil også ha et lovverk som treffer de som driver med trafficking og menneskehandel, og det jeg mener da er frihetsberøvelse og legge opp til voldtekt. De vil jeg at skal straffes hardt,
og forfølges. Så begynn å gjøre den jobben da, for dere prøver å legge dette på mitt bord. For jeg har faktisk ikke sett det de 8 foregående årene, men jeg håper at mitt parti, ikke jeg, men mitt parti kommer til å gjøre det de 8 neste, så kan man kanskje prøve å rydde opp litt etter dere. Og da vil dere også oppheve loven? Da vil vi se på blant annet å oppheve loven, men også de tiltakene rundt. Fordi jeg er helt enig når det sies her at vi ønsker flere tiltak. Vi ønsker ROSA-prosjektet, og hvorfor de vil droppe da støtten til PROF-senteret, som da er det eneste av disse som er uenige med dem. Fordi at det er mer uavhengig av noe av det andre, det skjønner jeg ikke. Og alle disse virkemidlene kan vi ha som en del, samtidig som man ikke trenger det lovverket. Disse tiltakene bør være der for jenter i en vanskelighetssituasjon, uavhengig av om sexkjøp er forbudt eller ikke, fordi at vi skal hjelpe de som trenger det mest. Da var det grupper. Ja, nå sa Heidi vel mange av de poengene jeg tenkte å ta, men jeg vil gi ros til Arbeiderpartiet for at man er veldig ærlig og sier at man ikke har gjort nok. Det synes jeg er bra, og det er veldig fint å høre i en debatt når noen bare innrømmer det og legger seg flat. Men jeg mener at det hviler et utrolig stort ansvar også, da, på en regjering som innfører et lovverk som veldig mange seksarbeidere eller prostituerte hevder at har forverret deres situasjon. Det er det veldig mange sier. Dette har gjort min hverdag vanskeligere. Det har gjort min hverdag mer utrygg. Det har gjort min bosituasjon mer utrygg. Og da tenker jeg at da har man et ekstremt ansvar for å ha noen støttetiltak, både for dem som er i prostitusjon og for å få dem ut av prostitusjon. Og det at man da tar såpass lett på det, det synes jeg er ganske bekymringsverdig. Jeg mener, nå har man suttet med flertall i 8 år, som Heidi påpeker. Man hadde da 2 valg, tenker jeg, hvis målet var å bekjempe prostitusjon. Det aksepterer jeg, det har man som mål. Da har man liksom valget om enten å sette inn tiltak for å gi disse kvinner og mennene alternativer, eller så kunne man vedta en symbolsk lov som ikke kom til å føre til noen ting. Man valgte å vedta en symbolsk lov, det synes jeg er veldig synd. Det har mistet muligheten til å gjøre noe med det, derfor så må vi inn og rydde opp. Men rydde opp, det vil si at dere vil ta av. Dere tar bort loven. Og jeg vet at en av deres unge politikere har gått ganske mye lenger enn det. Han ønsker en legalisering. Er det noe Venstre står for? For å øke skatteinntekter? Nei. Ja, men det er et viktig poeng. Altså, i dag så er det jo lovlig å selge sex. Og jeg har ikke hørt noen her som har sagt at det skulle bli ulovlig. For at man mener det vil være mer verre da, for de her kvinnene, enn om man forbyr det. Det er liksom det som er argumentasjonen som er brukt. Men samtidig så har man et lovverk som gjør det veldig vanskelig for de her kvinnene å drive innenfor en sånn regulert virksomhet. Det er vanskelig å få registrert seg skikkelig i Brønnøysund med et enkeltmannsforetak eller hva man ønsker seg. Det er vanskelig å få betalt skatt og dermed opparbeide seg rettigheter. Så på en måte så har man et lovverk som sier at du har lov til å gjøre det her, men så sier man på andre siden nei, du har egentlig ikke lov til det likevel. Og jeg mener, jeg synes det er ganske dobbelt moralsk. Egentlig så må du forby det, og det er et greit standpunkt der. Ellers så må man si at dette må få lov til å foregå i skikkelige former. Jeg har ikke noe ønske om å gå inn for bordellgang, hvis unge venstre har snakket om det. Men jeg mener at denne må få lov, hvis vi sier at det skal være lovlig, så må du få lov til å betale skatt. Du må få lov til å opparbeide rettigheter, som hvilket som helst annet samfunnsborger. Takk, Grønn. Nå skal du få lov til å snakke om det. Hvordan blir det for KrF, hvis det blir en koalisjonsregjering? Da ser jeg hvem det må gi litt styrke, hvis det ser at det er en sjanse å bli rett på regjeringsskiftet her. Altså, når jeg snakker om regulering og skatt og enkeltmannsforetak, altså, hvilken gruppe er det vi snakker for da? Hvis du, la oss si at du er menneskehandler, ikke prostitusjonen seg selv, vil jeg ikke kalle menneskehandler, men la oss si da, at det står en hallik bak. Er det en prostituerte selv som sier, skal man i tillegg gi dem et skattekrav for at ikke de har betalt inn skatt? Altså, det er de mest sårbare menneskene som vil være. Det er de mest sårbare menneskene som da får disse i tillegg, hvis ikke vi sitter på pengene. Så vi må jo tenke, hvem er, altså jeg tror vi trenger å vite veldig mye mer om hvem er motparten her. Og vi kommer til å ha vår engasjement over de som er mest sårbare, og jeg tror ikke det er veien å gå. I Sverige så var det en gammel dame, og jeg er nesten 80 år nå, som har drevet med prostitusjon. Hun startet ganske tragisk med å bli solgt av sin egen mor. Hun er ganske bevisst på at ikke hun bare ønsker at man skal forby salg, men hun ønsker også forby, nei, ikke forby kjøp, men også salg av sex, sier hun. Men det hun etterlyser aller mest, det er at man stiller opp med sosialpolitiske tiltak. Det er det man trenger, og vi trenger en mye større bit.
Og så har jeg jo lyst til å si til det med normgivende eller ikke, om loven er holdningsendring. Selvfølgelig er lov normgivende. Det ligger jo i sin natur at loven er det. Men loven alene er ikke nok. Det sa jeg 100 ganger når jeg diskuterte denne saken. Loven alene er bare ett virkemiddel som vi gjør med holdningsendringer i skolen i forhold til menn som kjøper sex når vi har holdninger. Og jeg synes det som Sverige gjør, også å gi et tilbud til de som blir tatt for en mulighet til å få et hjelpeapparat, kjempebra. Vi må gjøre det på mange flere områder hvis vi skal ta tag i dette. Og hovedfokuset vil være å ta de mest sårbare kvinnene sitt perspektiv i disse sakene. Marielle, hva tenker du? Jeg tenker litt på dette interessante tankeeksperiment vi kan gjøre. Vi skal se for oss at vi skal betale skatt, så vi kan jo ikke dra det litt lenger. Altså, hvis det er sånn at vi har da en, ja, hvis vi har offentlige modeller da, med skatt, og hvem skal drive, altså skal kommunen være en hallik, skal en privat næringslivs, eller en spekulant som ønsker å spekulere i et eller annet, ja, tjene penger, hvordan skal man tjene penger på andres arbeid som kapitalismen også innebærer, og ikke spekulere i dag i å opprette et modell. Og hvis vi da skal ha modeller i dette landet, i den retningen, hvis det er det høyre siden vil gå i retningen, at vi skal legalisere og ha modeller i det landet, så er det, ja, men altså, det den utviklingen som de åpner opp for. Hvis du først åpner opp for å godta at dette skal være skatteplikt, altså du ser på som et vanlig arbeid, hvorfor skal vi ikke da kunne ha en arbeidsgiver? Og hvem skal arbeidsgiveren være? En privat aktør, en offentlig aktør? I dag så er det definert som en hallik. Og da vil en offentlig etat være en hallik, altså kommunen eller staten være hallik, eller en privat næringsdrivende være en hallik. Ønsker vi et sånt samfunn? At slaveriet skal være inkorporert i staten eller i det private næringsliv. Nå skal tjene penger på andres kropper. Er det det vi ønsker? Ønsker vi den utviklingen, eller er det en innskrenking av det å tjene penger på kvinners kropper i det hele tatt? Det dreier seg om hvilket samfunn vi skal ha. Det dreier seg om porno- og prostitusjonsindustrien og alt dens påvirkning ut i samfunnet på alle mulige vis, som vi alle er påvirket i dagens samfunn, hvor prostitusjon har en sentral plass, dessverre, fremdeles. Gula, hvis du vil kommentere det. Ja, det er tydelig at Rødt har en litt sånn livlig fantasi på hvordan vi skal skaffe inntekter til staten, eller Venstre her. Er ikke sagt noe om at vi vil tillate bordeller. Er heller ikke sagt noe om at vi skal tillate hallikvirksomhet. Det har jeg ingen ønske om. Jeg mener vi bør endre dagens hallikparagraf, for den fører faktisk til at sårbare kvinner blir kastet ut av leiligheten sin, og ikke har noe sted å bo. Og det mener vi må endre på, men jeg mener ikke at noen andre skal kjenne seg på selv andres kropp, det har jeg aldri sagt noe om. Men jeg har jo lyst til å utfordre litt tilbake da, for alle som sier at nei, det skal være lov å selge, men du skal liksom ikke ha lov til å gjøre det likevel. Hva slags løsning har dere på det? Jeg synes det er bedre at man får lov til å opparbeide seg rettigheter, enn at man blir liksom satt på siden i en sånn blindfest, der det ikke blir hverken ene eller andre. Heidi, jeg ser deg, men jeg må prøve å slippe til Marit først. Først så blir jeg ganske provosert over uttrykket for sexarbeidere, og jeg skal prøve å forklare det. For hvis dere sier at vi skal ha sexarbeidere, så betyr det altså at dere aksepterer at det er menn som har seksualdrift, og som trenger kvinner som de kan kjøpe, eller for den saks skyld ha som i andre kulturer hvor de kunne ha slavinner. Altså, dette mener jeg er helt uhørt at man bruker den type uttrykk. Så, en ting til. Det er altså markedet som skaper prostitusjonen. Det mener jeg kom helt klart fram i Simons innledning. Og det er altså derfor man kriminaliserer markedet. Det ville ikke vært prostitusjon uten markedet, uten de som kjøper sex. Norge er et veldig, veldig kjøpesterkt marked. Hva tror dere vil skje hvis vi opphever denne loven? Hvor mange 10.000 av nye prostituerte kommer i internasjonal mafia til å sende til Norge? Og har vi glemt hvordan det var i 2007 og i 2008? Selvfølgelig er det prostituerte fortsatt her. Det er jo heller ikke sånn at det er slutt på tyverier fordi om vi har forbud mot å stjele. Men vi har tydeligvis glemt hvordan det var. Det var altså sånn, de ble pøst inn i Norge av internasjonal mafia. Og vi snakker altså stort sett om utenlandske prostituerte, som delvis er trafikerte. Og når noen sier at ja, det blir så få kunder, ja, selvfølgelig gjør det. Det er jo meningen det. Det er jo meningen at ikke gutter skal kjøpe sex.
Og dermed så, så tørker man også opp det markedet, og man skaper holdninger på lengre sikt. Og vi snakker altså om en lov som har, har virket i fire år. Hvilke andre lover som har virket i fire år er det vi, vi driver og skal ha fjernet? Jeg kan nesten ikke huske noen. Det var veldig mye strid om røykeloven de første 2, 3, 4 årene. Det er det ikke lenger. Så jeg synes vi skal tenke litt gjennom, og det synes jeg Høyre og Fremskrittspartiet og Venstre skal tenke gjennom, hva det er de egentlig går inn for og foreslår. Så er jeg veldig, veldig enig med Kristelig Folkeparti i dette med sosiale tiltak, at vi må ta et litt krafttak for å ikke minst se på hvem det nå er som er prostituert i Norge. Og jeg snakker altså ikke om de luksusprostituerte som man burde, det er forresten ikke behandlingparagrafen som brukes når det gjelder leiligheter der det er bordellforbudet. Vi må se litt grann på hvem de er, og hvordan vi kan få hjulpet dem hvis de ønsker å hoppe av. Og det er jo også de som mener, også i mitt parti, at de, i tillegg til refleksjon og refleksjonsperiode, så kan de jo tenke seg at en del av disse jenter vil få oppholdstillatelse hvis de, når de først har hoppet av. Men det er altså ikke noe som drøftes så veldig mye utenom, men det er en diskusjon om det også. Da har jeg Heidi Marell på badenplista, og mens Heidi snakker, så kommer jeg til å sette strek for denne delen av debatten før jeg slipper til publikum. Heidi? Jeg var egentlig veldig glad for den tiraden fra Rødt, fordi at det var da jeg hadde lyst til å bare ta en sånn saksopplysning om at hvordan skal det gå dersom disse bruttene betaler skatt, og da blir stat og kommunene blir halliker, og... Men det er det jo allerede. Dette her er ikke en virksomhet som er forbudt, og du har prostituert i dag, så blir kjønnslignet. Og betaler skatt for det dere mener er menneskehandel, og da skal finansiere dette for fellesskapet som alle snakker om. Og så synes man det er uhørt å kalle folk for sexarbeid, men man synes det er helt greit å kalle dem slaver. Jeg synes det er en interessant menneskesyn. Det er ikke riktig at det bare er bordellparagrafen som blir brukt, hallikparagrafen også. Og det en del av jentene sier at det er uttrykt, det er sånn en hun og en venninne skal bruke hennes leilighet, så risikerer hun både å bli dømt for bordell og hallikparagrafen. I stedet for å kunne jobbe sammen og få mer trygghet, så må man altså jobbe alene og er mer utsatt i en bransje hvor man vet, og som Stockholmspolitiet også sa, at det er kanskje noe av det farligste du kan jobbe med. Og så skal jeg gi dere rett i en ting. Det er loven av bare kunne få virke i 3-4 år. Og Heggelund sa også det, at Norge er omtrent der Sverige var 4 år etter at loven ble innført, og det kan være treghet i systemet som gjør at man ikke har kommet lenger enn at når Marit Nybakk sier at de aller fleste er menneskehandlet, trafikerte, og veldig mange av dem ikke er norske, så er det bare 14 eller noe sånt som har blitt dømt de siste 4 årene. Men hvorfor, når vi har erfaringene fra Sverige, hvorfor må vi sitte og lære opp dette selv? Hvorfor er det ikke da satt man i egen seksjon i politiet til å jobbe med dette? Hvorfor har vi ikke bedre resultater? Vi trenger jo ikke sitte og finne opp krutter selv hvis dette her er det vi skal drive med. Og jeg aksepterer altså ikke å bli plantet med da skylden for at tingene i Norge er slik den er. Når vi har sittet i mindretall i Stortinget i 8 år, det er dere som har innført loven, det er dere som må ta ansvar for resultatene av den. Marielle, er det sånn at vi kanskje tar for kort tid, 4 år? Men det er alt for kort tid, og til Heidi vil jeg også... Men før jeg bare kan være litt korte nå, for ja. Det er veldig mange gjerne... salen som har lyst til å stille spørsmål etterpå, så hvis vi har veldig korte her før vi gjør det sammen. Takk. Svaret er Heidi. Semantikk er viktig. Det er viktig å sette ord på ting, og sette navn på ting. Og når man kaller det noe slaveri, når man snakket en gang om slaveri, så kunne man jo selvfølgelig snakke om det var bare folk som jobbet på et jorde, det var gårdsarbeidere, eller hagebruk de drev med, ikke sant? Altså man kan finne forskjønnende ord på en aktivitet for å beskrive, for å legitimere noe. Man kan også kalle det slaveri at kvinner handles, for det er det det dreier seg om først og fremst. Det er millioner av kvinner og barn som handles verden over inn i porno- og prostitusjonsindustrien. Det er det som er et stort problem, og det må være et stort spørsmål. Vi kan ikke drive på å diskutere enkeltindivider av kvinner som velger dette selv. Det blir helt meningsløst. Det blir like meningsløst, mener jeg, som å snakke om den enkelte lykkelige slaven på 1700-tallet. Og det, utifra det perspektivet kan vi også se på enkelte land. Vi kan se på Nederland som nå
oppsummerer at de har legalisert prostitusjon, hvor de har fått offentlig godkjent bordeller. De ser at det er en katastrofe i årene det har vært. De ser at markedet har flommet over prostitusjon. De ser at menneskehandel er større enn noen gang før. Mellom 50% og 90% av de som jobber, som de kaller det, i prostitusjonen i Nederland, er utsatt for menneskehandel. Det er ikke såkalt i den lykkelige, frie ordet dette er. Så dette er slaveri. Altså når det er folk som er handlet over og delvis lover andre gull og grønne skoger, de kommer da inn i prostitusjon, så er dette ikke snakk om noe annet enn moderne slaveri, og dette må vi bekjempe. Og da må vi jo begynne å kalle det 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 faktisk er, for å få en verdensomspennende bevegelse mot dette. For å bli et anstendig samfunn, det er det det dreier seg om. Så har jeg Dagrun, Marte og Guri på lista. Det var veldig kort, for vi har veldig lyst til å få noen spørsmål fra salen, så hvis dere var veldig kort, og så vil dere ha litt tid helt slutt, ikke sant, for dere så oppsummerende kommentarer. Dagrun? Det var et helt bevisst valg at man ikke skulle straffeforfølge. Det er litt mange debatter i høyre, da. Da får jeg på kjøp, sant? Vi skulle ikke straffeforfølge salg på. Fordi det ville på en ytterligere måte øke offerutfordringene. Så det var en veldig bevisst tanke på at det er kjøp vi skal forbi. Så det man har sagt er at man skal ikke straffe for følge. Men når man som lov har sagt at den ene delen er forbudt, så er det ikke sånn at man dermed også har sagt at da burde man inn i en fullstendig legalisering og inn i skattesystemet på en sånn måte. Så det var den ene biten. Og så tenker jeg... Kan du svare den andre biten til? Nei, veldig kort. For i skjul av denne skattedebatten, så vi har utallige historier på kvinner som kommer til landet vårt. De tror de skal være hushjelper, de tror de har fått tilbud om et arbeid, de tror de har fått tilbud om både det ene og det andre, og de ender opp som prostitusjon. Det er menneskehandel, og det er prostitusjonen som er med på å legitimere at det faktisk skjer. Derfor så blir det viktig for oss og se utover der hvor man har et såkalt fritt valg, så kan man diskutere om det er fritt valg eller ikke, og det er den gruppa som er aller, aller viktigst at vi klarer å nå, og de er det fleste av i landet vårt i dag. Nå må jeg bli veldig strenge, Marte og Guri, kan dere svare helt til slutt, eller er det veldig viktig å snakke akkurat nå? Da er det Marte først. Ja, nei, altså jeg synes jo vi må dra det tilbake til det som er essensen i denne debatten. Jeg har fokus på loven og hvilken virkning den skal ha. Og jeg skulle ønske at hele det norske politiske flertallet er enige om at den loven er viktig på grunn av den normgivende funksjonen som sier at det ikke er lov til å kjøpe sex. Og så kan vi være et samlet kvinnemiljø som jobber for bedre tiltak innenfor å hjelpe prostituerte ut av prostitusjon. Og det er jo, som jeg sa, regjeringen har jo lagt på 10 millioner, men det er ikke nok, og det trenger et mye større trykk på det. Og det handler også om kommunale tilbud. For eksempel botilbud er jo et kommunalt ansvar, og det er innenfor de store byene, så er det i tett dialog med kommunen. Så det er ikke en ting som bare staten kan vedta her, det må i tett dialog der. Så her er det et større virkemiddelapparat som må på det, og man tetter dialog, og med en større fokus. Men i Norge så avspores debatten hele tiden, for at vi aldri kommer lenger enn om loven er riktig eller ikke. Jeg synes vi skal heller bare si at vi er eksempler fra Sverige viser at loven den kan fungere veldig, veldig bra. Hvis vi jobber for den, så kan vi sammen være enige om at politiet må prioritere å finne loven, og så jobber vi deretter. Guri, jeg bare lyst til å si i motsetning til Rødt, så mener jeg at politikken skal ta utgangspunkt i enkeltmennesket, og at vi må sette enkeltmennesket i sentrum, og det er hele poenget. Og så tenker jeg at både alt det som vi hører fra Stockholm, og alt det andre som nevnes av positive tiltak kan veldig fint gjøres uten den loven vi har. Og alt som også snakker om å bekjempe organisert kriminalitet, trafficking, menneskehandel, det har vi lovverk for, og det må vi bruke, og det må vi bruke ressurser på. Og jeg mener det er viktigere at politiet bruker ressurser på det enn på fotfølgemenn som kjøper sex av kvinner enkeltstående. Jeg mener at det er helt feil bruk av ressurser, og så kan jeg at Marit Nybakk synes loven har virket hvis det skjer litt færre nigerianske prostituerte på Kallion. Jeg mener jo vi ser også gateprostituerte i dag, og hvis veldig mange som selger sex sier at
sin hverdag blitt verre, så mener jeg at loven ikke har virket. Takk til dere så langt. Da har vi en relativt lang liste fra dere i salen som har lyst til å si noe, og jeg vil bedre om å være veldig kort og konsise og stille spørsmål konkret til politikerne som sitter i panelet. Gjerne navnet i hvilken politiker dere ønsker å stille spørsmål til. Da har jeg først på lista Hege Grostad. For det første så vil jeg si at jeg synes det er en liten skandale at LDO arrangerer en debatt der man skal diskutere hvordan man skal bli kvitt et lovlig yrke i Norge. Finansdepartementet har sagt flere ganger. Vi vil ha bare et spørsmål direkte til panelet, så hvis man stiller direkte til politikerne, er det kjempefint. Jeg kommer til det. Finansdepartementet har sagt flere ganger at yrket er skattepliktig. Og vi har en tingrettsdom fra Oslo tingrett fra 19. juni med Breivik-dommer Benke Arnsen, som sier at yrket bare ikke er skattepliktig, men også momspliktig med tilbakevirkende kraft. Hun argumenterer med at det er uaktuelt at yrket noensinne vil få skattefritak, fordi det betyr at kriminelle da vil kunne hvitvaske penger skattefritt ved å oppgi at man har tjent penger på salg av seksuelle tjenester. Så vi står igjen med at sexarbeid er skattepliktig. Jeg vil veldig gjerne ha på sagt det som et innlegg i dag. Jeg ba om å få det for en uke siden. Men har du et spørsmål til gjennom politikerne? Ja, jeg kommer til det. Og jeg fikk forresten beskjed om at det var ikke tid til innlegget etter det andre Rayman ble trukket eller. Men det var fint å få stille spørsmål. Så vi står igjen med at sexarbeid er skatt- og momspliktig. Det kommer det nok alltid til å være. Staten anerkjenner at det er et arbeid. Hallikparagrafen og sekskjøpsloven frarøver seksarbeidere samme rett. Men du, jeg har veldig mange på listene, nesten bedre å komme et spørsmål til politikerne. Jeg beklager at jeg avbryter, men jeg har liksom 8-9 stykker på listene. Ja, jeg jobber med det her. Ja, flott. Vi kan få tid av oss andre. Jeg betaler skatt av det jeg gjør. Jeg har gjort det i 2 år. Jeg vil veldig gjerne få 1 minutt til, til å bare si en ting til. Seksarbeidere kan bli bostedsløs, de blir utsatt for ulovlig spionasje. De kan ikke samorganisere seg om å jobbe alene og bli dermed utsatt for vold, fordi man ser på det som et enkelt offer. Man blir stigmatisert av samfunnet. LDO synes det er legitimt å ha en debatt der man skal diskutere hvordan man skal bli kvitt oss. Jeg lurer på dere som har lyst til å forresten en ting til. Det er fint at dere etterlyser mer kompetanse. Norges største kompetansesenter, Prosenteret, ble tilbudt å ha et innlegg på debatten i dag, men fikk ikke lov. De ble heller invitert til å sitte i salen. Så der er Norges største kompetansesenter for dere som vil lære mer om norsk prostitusjonslovgivning, som akkurat nå er viktigere enn denne Sverige, med all respekt. Det er han som holdt innlegg før i dag. Jeg lurer på hva dere som er imot sexkjøpsloven, jeg lurer på hva mer dere har tenkt å gjøre for at sexarbeidere kan få akkurat samme rettigheter som andre arbeidere i Norge som er lovlig. Takk skal du ha. Takk skal du ha for svaret. Og da har jeg Trine Rosvik. Åja, Korsvik, beklager. Det er litt betydelig skrift her, men vær så god. Ja, god dag. Jeg er mitt navn er Trine Korsvik. Jeg jobber på Senter for Særforskning, der jeg blant annet har forsket på prostitusjonsforskning, og dessuten vært med på å skrive en bok om kampen for kriminalisering av sexkjøp i de nordiske land. Jeg skal ikke si noe om at jeg synes det var veldig skuffende at ikke Janice Raymond fikk snakke, men jeg skal holde meg til det man til å stille spørsmål. Og det som jeg lurer på da, det er jo i hvilken grad kommer borgerlige, eller minus KrF, og så Høyre og Venstre og FRP og Miljøpartiet De Grønne som ikke er her, til å prioritere avviklingen av sexkjøpsloven når de eventuelt kommer til makten. Det er spørsmålet 1. Kommer dette til å være en prioritert sak som man vil gjøre noe med veldig fort? Og så lurer jeg på også på i hvilken grad dere har tatt i betraktning, men det er jo ikke bare i Sverige man har vedtatt å beholde loven, men også på Island, hvor de også har vedtatt tilsvarende lover, også de borgerlige partiene vil beholde den. Samtidig så diskuteres jo dette nå om kriminalisere sexkjøp også i Frankrike, hvor representanter fra samtlige partier skrev under på at sexkjøp, at det var
at det var rett og slett sexkjøperne eller horekundene som opprettholder denne handelen og etterspørsel som heter prostitusjon. Jeg lurer på om dere har noen tanker om det, og til og med Irland og Israel og England diskuteres dette nå også. Hvorfor skal da liksom Norge gå tilbake i forhold til de andre liksom landene som er aktuelle å sammenligne seg med? Og så lurer jeg også på om dere, de samme partiene, ser på horekunder som overgripere. Bare ja og nei spørsmål til det, eller om dere ikke gjør det. Og dessuten om, når det gjelder de rødgrønne, om dere har noen konkret tenkt på noen holdningsskapende kampanjer for å unngå at unge gutter blir horekunder, og også om det da er planer om å lage noen type hjelpetiltak, sånn som i Sverige, for å hjelpe da eventuelle menn som er avhengige, eller altså ikke klarer å være kjøpe horekunder. Da må du spørre den. Jep, nå har jeg kjøpt i da. Kjempefint. Det er bare respekt for de andre som står på listen, så er det kjempefint at vi er så kort og konsise som mulig. Flott. Da det Peter Zakariasen som står som neste. Ja. Ja, jeg jobber i voksenhabilitering på Oslo Universitets sykehus. Og jeg møter jo nogle af de mennesker, som på grund af funktionsnedsættelser, er det veldig vanskeligt at se for sig, at de kan have nogle andre muligheder for et seksuelt liv, end gennem at købe sex i en eller anden form. Nu sagde Simon jo, at han ikke har mødt disse, eller arresteret nogle af disse. Det tror jeg faktisk, jeg kan give en forklaring på. Altså, de er ganske lovlydige borgere. De er i tillegg også ofte ganske færdige. Og det at risikere en bog for at købe sex, ville få katastrofale følger for dem. Mit spørgsmål, og jeg kan rette det til Arbejderpartiet, der er, om du, Marie Lybak, kan du overhovedet se for dig nogen form for ændring af købsloven, slik at det i hvert fald under visse givne betingelser, og det kan gerne være under både den ene og den anden form for kontrol og regulering, kan udvikles seksuelle tjenester mod betaling. Og kan du prøve at se på dette uafhængigt af skjønnet til både kjøper og sælger. Takk for det. Da tar vi en til før vi slipper dere, og så tar vi en ny runde med de siste. Da det Sten Kristiansen. Hei. Med bakgrunn i en juridisk basegrad om noen særegrenheter under loven, så har jeg et spørsmål. Jeg vil mest rette til de som da er mot loven. Unnskyld, for loven. Og det utenlandsbestemmelsen. Norge på dette området nærmest en totalitær stat, hvor loven gjelder i hele verden. Det gjelder ikke bare norske statsborgere, men også enhver person som arbeider i Norge. Og denne bestemmelsen kom inn i loven i komitébehandlingen i Stortinget, så den var aldri ute på høring, ingen demokratiske innspill, og da lurer jeg på hva partiene mener om dette. Det gir en del bizarre hendelser, som for eksempel en norsk gutt på 17 år, som er født i Brasil, som har fått statsborgerskap på grunn av faren, aldri vært i Norge, men han kan også straffes i Norge for et lokalt sexkjøp, som han kaller det. Det gjelder også helsearbeideren fra Norge, som jobber på et aldershjem i Danmark eller Nederland, hvor man da triller en rullestolbruker til et sted hvor man kjøper sex, da man medvirker til sexkjøp, kan straffe som man kommer hjem. Trolig strid med fri bevegelse og arbeidskraft i EU-avtalen, for eksempel. Ja. Takk skal du ha. Jeg har et forslag her nå for å få med alle som har lyst til å stille spørsmål til politikerne. Dere har fått ett minutt til slutt. Er det sånn at dere kan svare på de spørsmålene i deres oppsummeringer på slutten, og noen skal videre på møter, så vi kan gjøre det sånn, så er det kjempefint. Jeg tror du svarer på det der. Hva sa du? Vi må nesten velge ut begge. Da det neste på lista er Astrid Renland. Først bare vil jeg si at jeg har utrolig mye pert, men jeg skal prøve å fatte meg kort her. Bra. Jeg tenker at når det kommer til prostitusjon, det veldig vanskelig å diskutere. Prostitusjon et veldig komplekst og sammensatt problem, eller fenomen.
Og det er nesten helt umulig å diskutere de ulike formene og så si at det ene har sammenheng med det andre i, når det kommer til posisjoner. Så det er kjempeforskjell på folk som har elever, har et kontroll over livet sitt og velger å selge sex, kontra de som føler seg presset ut i det her på grunn av rusbruk eller har det som en del av migrasjonsprosessproblemet sin, og så videre og så videre. Men jeg tenker at straffeloven handler til syvende og sist om et valg vi i samfunnet gjør, om hvordan vi velger å tilnærme oss et sosialt fenomen. Altså hvordan vi velger å håndtere det, ikke sant? Straffeloven er ikke det samme som røykeloven, det er ikke det samme som likestillingsloven, det er ikke det samme som andre særlovgivning. Det er en veldig spesiell sterk lovgivning, og det er en veldig inngripen når vi velger å bruke det og rette det mot gruppa. Og da stiller jeg spørsmål til hele panelet. Hva ville dere ha velgt hele tatt hvis at dere skjønner, eller døtre, hadde jobbet i prostitusjon? Hadde dere A, tenkt at de skulle beskytte seg rettigheter, B, straffeforfølges, og presses ut i kriminelle delkulturer via straffeloven? Takk. Takk. Da er det Evin Nordahl, og jeg vil igjen bare oppfordre til å være veldig korte og presise og presise. Hvor er Evin? Noe konkret. Ja, kjempebra. Du trenger ikke bekymre deg. Nei, det er fint. Ja. Jeg har så langt vært opptatt av at debatten vinkles inn på spor der frivillige sexarbeidere ikke utsettes for sjikane og en retorikk som virker stigmatiserende og oppfordrer til diskriminering og uverdig nedverdigende omtale av mennesker som velger å selge seksuelle tjenester. Ørstavik har så langt insistert på at sexarbeidere selger kroppen sin og ikke seksuelle tjenester. Og på sosiale medier så har jeg så langt sett at hun har vært inspirasjon til mennesker som har sendt tweets til for eksempel Grostad om at hun er ikke seksarbeider. Jeg skal stille det til blant annet vårt. At hun er ikke seksarbeider, hun er hore med store bokstaver ute ofte her etterpå. Selv så er dette skikanerende meldinger. Derfor lurer jeg litt på, jeg kan godt stille spørsmålet til Nybakk. Hvorfor fører man en sånn retorikk slik at man ender opp med videre stigmatisering av kvinner og menn og transkjønnede som selv frivillig velger å selge sex? Og det er ganske mange av dem. Man ser forskning, for eksempel i Storbritannia, at det er kun 6% i London av de som selger sex som mener at de har vært utsatt for tvang. Tusen takk. Takk. Katarina Stor. Al. Det er to ting etter deg. Det er et spørsmål, vi trenger ikke lange innledninger. Et kort og konkret spørsmål, så får vi med litt til det siste også, sånn at da har vi på en måte fått med alle som ønsker å si noe ting. Så et kort spørsmål. Ok. Hei, det er Katarina Storhalm. Jeg er leder for kvinnegruppe Otar i Oslo. Og et video altså, til det siste, det er også en diskusjon om trolling på internett. Altså, hva gjør man med det? Men ja. Simen snakker det så fint om, altså for eksempel at de hører samtaler mellom menneskehandlere som sier at det er mye stress å komme til Sverige. Jeg tror at de samme sier det om Norge, at det er stress å skulle handle mennesker inn til Norge fordi at der har vi jo disse fine lovene. Men det som jeg lurer på da, til de partiene som ønsker å fjerne sexkjøpsloven, er jo hva er egentlig planen for å demme opp når dere da skal fjerne den sexkjøpsloven? Hvor skal dere demme opp for den da åpenbart floden av menneskehandlere som da sier ok, fritt fram til Norge? Det er rett og slett ikke troverdig dette med at man skal få en mye mer større fokus på lovene mot menneskehandel. Fordi at da hadde vi nok sett det allerede. Jeg vet at dere skal nå inn og rydde opp bra for det, men altså, jeg tror virkelig på det. Fordi at dere har faktisk, dere sitter faktisk på Stortinget, dere har noen ting å si allerede nå. Det er faktisk ikke sånn at regjeringspartiet handler som en slags sånn egen gud eller noe sånt. Det finnes et demokrati her, dere er med på dette. Liksom, hvorfor har dere ikke sett dette ennå? Da er det siste spørsmålet, vi er på overtid. Kjapt, Bjørn Kromli fra ProSenteret. Et spørsmål til alle i panelet egentlig. Jeg er veldig glad for å høre at sosiale innsatser har blitt trukket fram mange ganger fra alle sammen.
Jeg lurer på hva dere tenker på når dere sier dette, tatt i betraktning det faktum at den absolutt største majoriteten av de som selger sex i Norge i dag ikke har noen rettigheter eller krav på noen tjenester fra den norske stat. Som om det var for sosiale innsatser er det da dere tenker at dere skal iverksette. Og for å forhindre at de exit-programmene dere nå snakker om ikke bare er Exit Norge og retter med armene på de menneskene dere ønsker å bekjempe. Takk. Hva heter du, Hanne Størseth? Hei. Hei, jeg er Hanne Størseth, jeg er kommet fra Menneskeport. Og jeg hører jo at Venstre skal rydde opp, Høyre er vel med på kanskje å rydde opp, mens FRP er klar på at nigerianske kvinner har ingenting på Oslos gater å gjøre. Så det kan vi se fram til, hva dere gjør. Jeg er jo litt spent på da, siden dere sier dere skal fjerne loven, hva dere da har av gode tiltak som skal spre denne liberaliseringen. Og jeg vil gjerne ha ja- og nei-svar fra dere samtidig om dere synes at prostitusjon faktisk er arbeid på like linje med alt annet arbeid, eller ikke. Takk for det. Da har dere den store utfordringen. For minst et minutt her, for vi er på overtid, vil du svare på noen av disse spørsmålene som jeg har fått på talen. Da tror jeg bare går kronologisk fra den siden og nedover. Bare til går. Det er ikke jeg som skal svare på siste spørsmål, men jeg vil minne om at det Oslo Høyre gikk inn for i 2007-2008 som alternativ til sexkjøploven, det var renovasjon i gatene. De skulle ha politivedtekter som skulle fjerne prostituerte fra gatene og få dem under jorda. Det hører også med til denne debatten her. Så vil jeg si til Hege at jeg skulle gjerne komme tilbake til om 15 år og hørt hva det er du utenfor prostitusjonen om 15 år. Og hvordan du da selv føler at du har levd, og hvordan situasjonen din er da. Vi har dessverre alt for mange som starter som luksusprostituerte, som ender opp ganske traurig. Og jeg skal ikke diskutere noe som helst av ditt liv, men jeg vil bare ha understreket det. Men du har fått konkrete spørsmål som du skulle svare på? Og når det gjelder konkrete spørsmål, så var det vel først og fremst dette med funksjonshemmede, tror jeg. Og det jeg har lyst til å si er at lover har sjelden unntak. Vi gir ikke unntak for teori fordi folk er fattige. Dermed gir vi heller ikke unntak fordi noen er funksjonshemmede. Jeg synes at det blir veldig søkt å stille et spørsmål om det. Når det gjelder utlandet, så vil jeg bare si en ting, og det er at det som skjedde da loven ble behandlet, det var at den ble sendt på høring, og det var flere høringsinstanser som mente at loven også måtte gjelde nordmenn i utlandet. Men la meg legge til, det var aldri et krav fra de av oss som hadde stått bak denne loven. Derimot var vi opptatt av at bedrifter, altså norske bedrifter som etablerte seg i utlandet, måtte ha klare etiske kjøreregler, fordi at en del av de etiske kjørereglene for norske bedrifter i utlandet, vi behandlet jo en stortingsmelding fra Utenriksdepartementet, og det skulle også være at man ikke skulle tillate at deres ansatte kjøper sex. Og la meg legge til, de verstingene i utlandet er jo FN-soldater og NATO-soldater, det hører også med til denne historien, og at vi også har en jobb å gjøre i FN. Men la oss si, kanskje kunne være tema for neste debatt, beklager om at det kan det være, men vår jobb er altså å bekjempe prostitusjon, få færrest mulig til å kjøpe sex, og dessuten få til holdningskampanjer i skole, arbeidsliv. Det mener vi er veldig viktig, og det er også en del av det neste steget, slik at man ikke skal, at unge menn skal ikke skal kjøpe sex. Takk skal du ha. Hans Koga. Ja, alle vi som sitter her kjenner jo historikken til prostitusjon, og vi har ikke tro på at en sexkjøpslov som ikke følges opp med konkrete tiltak har noen form for effekt. Derfor så vil vi heller målrette tiltakene mot denne sammensatte gruppen. Her er det mange forskjellige utfordringer. Det går på rus, det går på psykiatri, det går på fattigdom, og det går på menneskehandel. Og vi tror at synlig politi i de områdene av byen hvor dette er en utfordring, at det vil ha en effekt, men også målrettet innsats mot de miljøene hvor kvinnene blir utnyttet.
Ifølge Nadheim, som var i kontakt med 900 prostituerte i 2012, så viste at de fleste av de kom fra Nigeria. Jeg synes ikke det at de kommer fra Nigeria seg selv er ille. Kun 8% av de som de var i kontakt med i fjor, de var en norsk opprinnelse, og mange av de som hadde rusproblemer. Det er helt i orden at man velger å ha en annen holdning til dette, at man noen ønsker å gjøre dette egen frivillige, men det er ikke de denne loven til for. Det er ikke de som, det er de som ikke ser noen annen utvei enn å måtte prostituere seg. Og de fleste av de som prostituerer seg i dag i Norge, de gjør det fordi de ikke har noe annet valg, og det er de vi ønsker å være med og beskytte gjennom dette. Så fikk jeg et konkret spørsmål på hvis det var sånn at min sønn eller min datter var prostituert, og så fikk jeg to alternativer. Men det er ikke for meg de to alternativer. Jeg ville ønske at en som kjøpte min sønn eller min datter skulle straffeforfølges. Det er mitt svar på det. Og så fikk vi også et konkret... Så fikk vi også et konkret spørsmål på hva vi ville gjøre med de som ikke hadde rettigheter, og hvordan vi ville utkomme dem. Vi har fremmet et forslag i Stortinget, og det mener jeg at det er kjempeviktig at vi får på plass. Og det handler om at vi ønsker å sikre at personer som har fått midlertidig oppholdstillatelse, altså de som er i refleksjonsperioden, at de gis et verdig botilbud, at de får helsekartlegging, oppfølging, tilbud om norsk opplæring og tilbud om aktivitet i den refleksjonsperioden, som vil være rehabiliterende tiltak som enten fører til et oppholdstillatelse eller fører til at de er bedre rustet hvis de må dra hjem. Takk skal du ha, Heidi. Først har jeg lyst til å si til Gro, i hvert fall på vegne av noen av oss i panelet, unnskyld for den nedlatende måten det ble tiltatt på. Det synes jeg faktisk er under enhver kritikk. Jeg antar, unnskyld, Hege, vet ikke hvor det kom fra, men jeg synes det er under enhver kritikk, fordi at jeg oppfatter deg som en menneske som definitivt er en kvinne som står for dine egne valg, og jeg kommer tilbake til det. Når det gjelder spørsmålet om prostitusjon er jobb eller ikke, så er det en dom i tingretten under denne regjeringen som har slått fast at ja, det er det, og det skal skattes for. Og myndighetene og fellesskapet ved denne regjeringen, de rødgrønne tar gjerne mot pengene, men vil fordømme yrket. Så var det spørsmål om det er prioritet å fjerne loven dersom vi kommer i regjering. Og det synes jeg egentlig er et interessant spørsmål, for frem til i dag så har jeg tenkt at det kanskje ikke. Men nå er jeg veldig for at det står opp på dagsordenen, og at den bør fjernes umiddelbart. Men det vi skal i tillegg, og samtidig prioritere, så er det jo da nettopp, hvis majoriteten av kvinnene er utenfor, er det på grunn av tvang, så vil jeg at de som står bak skal dømmes for menneskehandel, de skal dømmes for frihetsberøvelse, og de skal dømmes for voldtekt. Og når det gjelder ansvarliggjøring av kunden, om det da er en overgriper, hvis de, vi kan godt gå inn og se på lovgivningen, og se på om vi kommer til å gjøre noe med, at dersom de burde ha visst, og dermed har bidratt til, at de også skal dømmes for det. Det synes jeg faktisk er helt legitimt å se på. Men det er et liberaldemokratisk problematisk å bruke en lov for å ramme noe annet som organisert kriminalitet, men narkotika har vært dratt fram, smugling og menneskehandel. Og da vil jeg heller si at under denne regjeringen så har vi den situasjonen som vi har i dag. Jeg har lyst til å gjøre som i Stockholm, jeg bruker politiet til å sette da, 2 timer. Med 2 politibetjenter og 1 hjelpearbeider, sånn at du kan ta bakmannen, sånn at du kan hjelpe den prostituerte og eventuelt vurdere den horekunden. Fordi det gjøres ikke i Norge i dag, og det vil være en høy prioritet hos meg. Og jeg er også kampkandidat, for jeg har sagt det, for Oslo Høyre. Jeg er nå 1% unna, og 1% unna begge retninger, på om vi kommer inn eller ikke. Jeg ønsker å gjøre dette her til faktisk en av mine kampsaker. Jeg ønsker meg inn i justiskomiteen, takket være blant annet kvinnegruppa Ottar. Så måten dere kan gjøre det på er å sørge for at dere faktisk får et regjeringsskifte, så stemmer Høyre. Tusen takk. Ja, nei, jeg må bare si det samme som Heidi, at jeg vil også ta avsvar fra den type sånn nedlatende holdninger, og jeg tror at det er personer som Heidi som er best... Kan dere også svare på spørsmålene? Jo, jeg skal prøve, men jeg har ikke sjanse å svare på alt på et minutt. Nei, men svare på noen spørsmål. Men jeg tror det er personer som Heidi som er best i stand til å ta valg på i hennes liv. Og jeg mener jo at et lovverk ikke er til for å oppdra folk først og fremst, i hvert fall ikke straffeloven,
Jeg mener heller ikke at det er løsninger på det som man da vil definere som et sosialt problem, hvis det er det man gjør. Og selv om det er to helt forskjellige ting, på samme måte som Venstre da ikke vil forby tygging, for eksempel, selv om vi ikke synes at det er noe spesielt, det er noe om at det skal øke i omfang, så vil vi heller ikke forby prostitusjon. Og jeg har noe ønske om å sette meg til overdommen, det er en grei måte å skaffe penger eller ikke. Dette er valg som folk må ta selv. Og representanten fra Stockholm sa at vi må tilpasse lovverket til det som er det flertallet her av kvinnene. Nei, vi må tilpasse lovverket til det svakeste leddet. Det er mitt syn. De som står aller nederst, de som er utsatt for trafficking og for tvang. Og det er ikke noe poeng å ha en lov som skal skjære alle sammen over samme kam. Hvis Dagen Eriksen sier at ja, hvis de her gjør det fritt valg, så får det være greit. Nei, men du sier jo at det ikke er greit, for du har en lov som forbyr det. Jeg synes ikke at lovverket skal fungere på den måten, og derfor så er vi imot denne loven. I Norge så støtter politiloven, og de ulike altså politienhetene i de ulike byene jobber jo med de her problemene på ulike måter. Det, i Bergen har vi Exit-gruppen som har fokus mest på menneskehandel. I Trondheim så har man jobbet mest i forhold til denne loven, og i de andre byene har man kanskje ikke håndtert det så mye. Det er også en gruppe her i Oslo. Men det å få politiet til å jobbe enda mer for å håndheve loven, mener jeg er viktig. Men det betyr ikke at politiet ikke gjør noe ting i dag, og de jobber der, og de støtter loven, for de mener at det er viktig å ha flere innfallsvinkler til denne problematikken. Denne menneskehandelparagrafen om hallikparagrafen er ikke nok. Dette er også det, og det er grunnen til det. Det var snakk om holdningsendringer for til skolen, men det vi vet jo at den viktigste holdningsendringen er jo nettopp loven i seg selv. Det at det er en trussel for enhver ordkunde å få en bot og bli offentliggjort på denne måten, at det er noen som skal vite at du gjør det, det er en trussel i seg selv, og det reduseres etterspørsel i det. Så er det i forhold til hvilke forhold er det kvinner som jobber i prostitusjon lever under. Og jeg kunne jo på en måte tatt noen av den argumentasjonen som ble stilt her, skulle vært riktig hvis de liberale landene rundt omkring i Europa hadde overbevist meg om at jo, hvis vi har et liberalt regelverk på dette, så hjelper vi kvinner i prostitusjon. Vi gjør det enklere for dem. Vi fjerner vold, vi fjerner krenking, vi fjerner undertrykking. Men de eksemplene vi har fra Nederland, fra Tyskland, gir ikke meg noe bevis på at det blir bedre jo mer vi liberaliserer, jo mer vi prøver å gjøre dette til et yrkesakseptabelt. Det siste så ble det spørsmålet her, det avsluttet i forhold til hva hvis datteren min blir selvsex. Jeg har tre døtre, en sønn. Og hvis min datter er på høyre nyst i at hun er på vei inn i prostitusjon, så har jeg vært dypt bekymret. Sannsynligheten for å bli krenket, for å bli tvunget, for å bli utsatt for vold, er så stor innenfor denne bransjen, at jeg ville vært dypt bekymret og gjort det jeg kan for å prøve å hjelpe. Og hvis min sønn hadde vært en sånn som hadde kjøpt sex av noen andre, så hadde jeg sagt at hvor stor sjansen er det ikke for at den du har kjøpt selv av, var tvunget i dette, ikke gjorde av fri vilje, men var nødt til det og det. Er du klar over hva det egentlig er du er, og du har gjort bare fordi at du faktisk hadde penger, og du trodde du skulle kjøpe deg til noen ting som du trodde var rettmessig? Det er min oppfatning av det, og jeg synes at vi skal ha lovverket som retter seg inn mot den realiteten. Takk skal du ha. Ja, takk skal du ha for innsatsen og for at du deltok i panelet. Helt til slutt, Marie. Ja. Det holdningsskapende arbeidet er viktigst, og derfor svarer nei på spørsmålet om sex er et arbeid. Det må aldri bli definert som et legitimt arbeid. Det må bli sett på som det faktisk er, og det er underlagt et sjaveri. Altså, de aller fleste som drives inn dette er ikke der på grunn av fritt valg, og det må vi forholde oss til. Og vi kan ikke forholde oss til de enkeltpersoner som har valgt dette her av det de kaller selv som frivillige. Når det gjelder holdningskampanjer, hvordan kan vi få dette til? Jo, skoler er viktig. Men hvorfor kunne ikke Høyre og Fremskrittspartiet i Oslo kommune her ha brukt noen av disse store reklame-boardsene sine, som i dag Hennes og Maurits og andre aktører får lov til å boltre seg og vise frem hvordan kvinner skal være? I stedet kunne man ha holdningskampanjer som retter seg direkte mot den som kjøper sex. Det er menn som her er problemet, det er menn som er kundene, det er de som holder dette markedet oppe.
og det de vi må snakke mye mer om inn i framtiden. Og der bør fokus å ligge, og ikke på hvem de prostituerte er, om de er frie eller ikke, det er faktisk mye viktigere å fokusere på menn. Og når det gjelder det med de kvinnerne som kommer til Norge, og som er utsatt for menneskehandel, så må vi gi de reelle muligheter til å få bli her i Norge. De må få arbeidstillatelse. Det er et veldig viktig krav også for å sluse de ut. Hvis det er sånn at de også bare blir sparket ut av Norge med en gang, da varsler liksom, bakmenn og så videre. Det er mange sånne eksempler på at kvinner har varslet og gått til rettssak og så videre, så blir de allikevel sendt ut. Her må man ha gode programmer på plass, som gjør at kvinner faktisk som er i posisjon, for, og som kommer fra andre deler av verden, og som er utsatt for menneskehandel, får lov til å bli i Norge. Og da tror jeg nesten vi må si nå. Men jeg skal kunne... Nå har vi sånn forhåpentlig, når du ser på det, det er mulig å gå, for at vi skal videre på andre ting. Så jeg tror jeg bare må avslutte der, og si tusen takk til alle som